Ja, sponsor i denne øvelsen Norden Bergen og PSW Group AS som sponsorerer denne øvelsen. Lagleder Asker til Titagerbordet, lagleder fra Asker til Titagerbordet. Kristiansen vant denne øvelsen i Drammen sist sommer med ny norsk rekord 4.23,18. Gjorde en glimrende 1500 meter fri i går. Har vist også klasse på sin 400 meter fri, hvor han var straks over sin egen norske rekord. Han storfavoritten Henrik til å ta en ny gullmedalje her på denne øvelsen. Og takket være hans enormt gode prestasjoner, så selvfølgelig Kjetil godt med i klubbkampen. Her det bane 7 som uredd. Det Øystein Fjellberg, en erfaren mannlig svømmer. Han uredd i åpningen og går klar best ut på 1.00,95. Han får nærmest følge av Ole Mikael Fløgstad. Kristiansen behersker seg i første 100 butterfly på 1.01,7. Fjellberg veldig bra med der, var jo nummer 4 siste år. Skal han klare å få en medalje i år, så vil det være en opptur for gjengen fra Randaberg. Vi ser når vi begynner å nærme oss første halvdel av ryggsvømmingsdelen. Vi vet jo at Henrik som vant 200 meter brystsvømming i juniorklassen, behersker spesielt det bra. Det er kanskje rygg som er hans svakeste disiplin, men nå det Henrik i føringen, Fjellberg på andre, Straume fra Bergen svømmeklubb har svømt seg varme oppe på 3. plass. En lav, fin frekvens på Vegard Straume, ligger godt i vannet, har fin linje. Det er kanskje den som sammen med Henrik gjør den beste ryggetappen her. Kommer opp og passerer 200 på 2.10. Og da har Henrik Kristiansen en ryggsvømmingsetappe på 1.09,2. Straume imponerer med flott ryggetappe på 1.09,8. Morten Bordevik, Madla-gutten, som tok sølvet på denne øvelsen, nå på 2. plassen. I alle fall 3. plassen. Så får vi se, som mange ganger tidligere nevnt, brystsvømming veldig interessant å følge. Vi ser Henrik trekker fra sine nærmeste konkurrenter, og i forhold til norsk rekordnivå, så blir det spennende å se om han kan mestre det. Han trener jo mye medley også i utholdenhetstreningen sin, for å få variasjonsbelastning i muskulaturen. Det samme hjertepumpe man bruker der ryggbryst eller butterfly. Nå det uten tvil Henrik Kristiansen. Fjellberg svømmer seg opp på 2. Vegard Straume på 3. Han ute på 36,2 på første 53 meter. Ja, det knallsterk brystsvømming. Har jobbet bra med det. Passerer 3.24 og har 1.13,3. Og hvis vi ser da 4.23,18, ja, en 58 høy fart. Det var det han hadde på siste 100 meteren på 1500. Men det selvfølgelig noe annet å avslutte på en 4 medley, og maksfarten opp imot maks i lengre tid. Vi ser her nå første 50 per forhjul splitt-tiden. Den skal helst gå på 29,67. Det går på 31 da. Ja, jeg så det ble tøft der man skal stå med rytmen. Vi vet at han sterk på siste 50. Han har øvd på å legge inn bensparkene. Det Øystein Fjellberg fra Randaberg, som fremdeles ligger an til sølvmedaljen i bane 7. Ole Martin Bjørlykke Ålesund har svømt seg opp. Men det Henrik som avslutter veldig, veldig bra her. Vi kommer inn på 4.22 og han slår inn. Og det 4.23,72. Og den norske rekorden 4.23,18. Og det blir en sølvmedalje til Randaberg idrettslag. Og Øystein Fjellberg 4.34,64. Bjørlykke fra Ålesund tar en ny bronsemedalje på 4.35,75.